Hei, altså. Jeg likte jo selvfølgelig Jakob Silm, ikke sant? Og her er morsomme øyeblikker fra Jakob Silm. Kost dere. Nei! Satan! Du må ikke skrive om lyset nå, da, idiot! Og det er sånn du ser ut, ja. Ja. Det er sånn du ser ut, ja. Hva er det du ellers skulle se ut? Det er så veldig. Da skal jeg begynne hjemme med lua på. Ja, vent da. Da må jeg finne fra. Da hjemme på i dine. Ok, gutta. Nå har vi ordnet en intro til Brammansvann. Men Brammansvann ser jeg Brammans med oss om hverandre. Så. Skal du gå på do, eller? Nei. Ja. Jeg kjenner ikke på dass. Dette er hvordan man ordentlig bobling er. Se! Kjærlig! Nei, du! Vi gjør det til meg nå! Nei! Det er bra! Nei! Hva får du gud? Nå teller jeg inn! Nå teller jeg igjen! Nå teller jeg ned! 3! 2! 1! Herregud, nei! 3! 2! 1!